Therese Johaug kan juble for nok en annen plass I Tour de Ski. Men det 24-åringen kan glede seg mest over at hun aldri har vært nærmere en seier. Kun 28 sekunder skilte til Kowalczyk. Og ta med meg I hvert fall at jeg aldri har vært med så mye og preget Tour de Ski som det jeg har vært I år. For det var her på de klassiske etappene Nordøsterøren tapte årets Tour. I gårsdagens renn rykket Justina Kowalczyk etter 6 kilometer og skaffet seg ytterligere 1 minutt og 3 sekunders forsprang. Dermed var egentlig spenningen over. Jeg hadde kanskje forventet at hun skulle være litt sterkere I går, tenker jeg da, på den klassiske 10 kilometeren I Val de Fiemme. Jeg tror nok det glapp I går. Det har vært et halvminutt for mye I går, og det har vært vanskelig. Hun og blir dronningen av den bratte slalombakken Alpe-Chermis, og Johaug imponerte med solid bestetid opp bakken I år også. Derfor nekter fjellgeita å gi opp. Det nye sjanser neste år, og jeg må ta med meg ny utvikling og det jeg har prestert her, og jeg kjempefornøyd. Når slår vi Kowalczyk I Tour de Ski? Neste år. For I år greide hun nesten det umulige. Yeah!